Hvem er du da, og hva gjør du her helt alene midt på dokken? Det er farlig her. Nei, altså, egentlig så skulle jeg bli hentet av, en venninne, men nå har jeg altså stått her en halvtime, og hun har enda ikke kommet, så jeg tror faktisk ikke hun kommer heller. Jeg kan ta deg med meg hjem hvis du vil. Eller, nei, du kan være med meg hjem hvis du vil. Jeg synes jeg er bedre catch. Nei, jeg synes vi kan få det bedre. Jeg synes vi kan få det koseligere, ja. Nei, ikke så bra som med meg. Åja, hva er det du kan stille opp med da? Altså, gutter, ro dere ned nå. Skal dere liksom krangle om hvem som skal få kjøre meg? Det var det som var planen, ja. Ja. Vi skal krangle om hvem som skal få lov å få kjøre deg. Ok, men hvis dere skal være så umodne, så kan dere bare ta dette her over et røys. Sånn at jeg får sitte på med en og en. Og den som tar et røys best på den måten jeg liker det på, den får ta meg med hjem. Okay. Det høres ut som en plan, altså. Herregud, slutt å være så umoden. Du, seriøst, kan jeg bare få telefonnummeret ditt før vi begynner, sånn at disse har en sjanse? Nei, vi tar alt sånn litt detalj, altså det der, etter reisen. Ok. Ok, ja, så du er all business, du altså. Selvfølgelig, altså herregud, min far har jo lært meg noe, og han har jo kjempemasse penger i dag. Han har det, ja. Ja. Ja, det høres bra ut. Ok, men da må du velge da. Enten sitter du på med et tysk lag, et ordentlig kanon, eller en typisk riskoker. Hva velger du? Altså, jeg tenker at dere kan få lov til å velge. Hvem er dere tøffest til å kjøre først da, liksom? Jeg synes du kan kjøre med meg først, så kan jeg vise alle hvordan det gjøres. Ja, det går greit. Bli med meg, du. Tyskerne vet kanskje mye om å lage pølser, men de kan ikke biler, så se på det der skrapet der. Ja. Dette er en bil. Se på den vingen bakpå, da. Du kunne jo ha tørket bikinien din på den der. Hvor mye har du brukt penger? Hvor mye penger har du brukt på den bilen der, da? Ikke så veldig mye. Jeg har kjøpt og bygd den selv, din slump. Ja. Dette her må jeg bare få med meg også. Jeg tenker hvis du bare kjører bort her, vent litt da. Hvis du bare stopper her, så, så kan dere ta det herifra eller noe sånt. Ja, ja, men bare se nå, så skal jeg vise dere hvordan det gjøres. Må den beste mann vinne. 3, 2, 1, start. Oi. Ja, jeg forbannet også nå, jeg. Ja, det var litt hestekrefter, altså. Det er sånn som skjer når du har så mye power i bilen at du har nesten ikke kontroll, altså. Det er det jeg liker best. Det er det, ja. Det skal være en utfordring, dette. Dette er ikke for pyser. Oh my god, du var så kul, da. Jeg likte veldig godt blåfargen på bilen, altså. Ja, takk skal du ha. Det var en veldig sexy farge. Jeg måtte kjøre. Selv om jeg foretrekker rosa, da. Nå kjørte jeg litt grann feil, men det driter vi i. Fordi at jeg tar deg på den lange ruten her. Jeg tar deg på den lange ruten, så skal du få se litt ekstra på veien. Så nå kjører vi på bilen av tyske pølsemakeren her. Han kan jo bare stå der, egentlig. Se på den driften her, du. Bare se på dette, da. Ja, det var voldsomt, da, det. Ja, jeg er ikke særlig imponert, altså. Det er jo nesten sånn at klærne dine bare faller rett av det, så mye G-krefter her. Ja, altså, kjenner det vibrerer sånn en liten bit nede. Det gjør det, ja. Men nå skal ikke jeg si for mye, da, for jeg har jo ikke sett på han andre når han kjører. Så det kan godt hende det vibrerer mer av det, men jeg vet ikke foreløpig, så vibrerer det ganske godt, egentlig. Ja, men det er bra. Det høres bra ut. Det var det som var hele intensjonen.
Så nå får vi ta oss og ta den korte ruten denne gangen, og så avslutter så er det på tide med han pølsemakeren her borte. Så får han få seg en tur. Ja, men det går helt fint. Skal være helt ærlig, så synes jeg bratwurst smaker bedre enn ris. Men tusen takk for turen. Alt i orden, baby. Glem da var det din tur da. Ja, det er min tur. Gjett om. Så får jeg se litt på han her, sånn, ja. Ja, ja. Nei, men det er greit, ja. En sterk anbefaling for meg. Fast setebelte, for du kommer til å bli våt i trus. Du kommer til å fly bakover i setet. Ok. Og få med dette her, du. 3, 2, 1, start. Da har vi kjørt. Jeg må bare vise litt. Jeg må bare børne litt her. Og så tar jeg en fin vers i helvete. Ja, ja. Dette er litt av en vildstyring også. Jeg var med Jonny henne dagen, så mekket jeg inn 300 ekstra hestekrefter der. Åh! Faen, jeg ser ikke driv nesten. Jeg foretrekker altså drift om morgenen. Det er jeg egentlig foretrekker. Åh, fy faen! Du liker altså sånn morgendrift? Ja, jeg liker å stå opp med morgenbrød. Nei, med morgenbilen min, og så morgendrifter jeg litt. Okay, se på dette her, du. Se på dette her. Se, og så tar jeg en hard venstre her, sånn som gjør med bilen min veldig ofte. Jeg bare kommer meg opp på denne trange veien her, sånn, ja. Se her nå, du. Altså, du var jo sikkert... Du var faktisk skikkelig morsom også, og det var veldig gøy. Albert, ja, faen. Det var litt for mye G-krefter, da. Ja. Det er litt for mye hestekrefter, mener jeg. Se nå, du. Å, det var ikke meningen enda om jeg får... Du skulle bare hørt på mine vaginakrefter, du, så skulle du øve. Se på dette her. Kjente du den? Jeg kjente den i nøtten. Jeg gjør for det, det gjorde jeg. Ja, det vibrerer godt. Sorry, jeg klarer ikke dette. Hva faen du ler av? Jeg er dødsalvorlig. Jeg skal ha telefonnummeret ditt, om det er så det siste jeg gjør. Se her. Ok, gjennom her. Alvorlig nå. Venstre sving! Åh, jo, kjente du den, eller? Ja, vet du hva? Den var faktisk jækla fin, altså. Se her, du. Ja, da kom Tid og Genderis, han er på online. Jeg skal hjem og spille Xbox med han etterpå. Jeg skal bare først få nummer og ligge med... Nei, date med deg. Tusen hjertelig takk for turen. Ja, altså, men det er ikke nok med det, da. Du, bare ta... Se her. Ja, imponerende, sant? Med knust rute og alt mulig. Vær med meg her. Vær med foran her. Det er her det magiske ligger. Ser du er ikke den eneste som kan gjøre det der. Se på denne, du. Se på det, da. Og så okay. Der, ja. Det var vist ikke bare du som hadde det, nei. Jeg ser her ser du. To NOS-injections, og så har du en V9-PK. En flytelsesramme, og du har vel, hva er det annet du har der? Du har dobbelt turbo spin power, ja. Mm-hmm. Det var ja, så det er bare helt diggbart. Ok. Etter siden og sitt, så er det opp til hun, hvem hun skal på date med. Det er sant nok. Ja, altså, begge biler deres er jo kjempefine. Og dere har jo gått med gekk-krefter og horekrefter og det ene og det andre i det. Men jeg må faktisk basere på den som faktisk klarte å holde seg mest innenfor ruten, og med ganske gode og greie svinger og sladder. Og da vil jeg faktisk gå for denne. Nei, da ser du. Jeg sa det til deg. Vet du hva? Du stinker drit uansett. Jeg har ikke lyst til å ha noe med deg å gjøre. Dette her, vet du hva? Jeg går og finner med noen andre horer som står nede på kajen her. Håper du har en fin tid med denne riskokerbilen. Jeg bare ser å gå med panser oppe. Vi snakkes. Kos dere! Jeg tror han blir litt sånn der salty. Han tåler ikke tape. Hva faen da? Nei, dårlig taper, vet du. Men da er det bare meg og deg, baby.
Folk her skal akkurat komme bort og redde ut meg. Jeg har krasjet pappa sin bil her. Jeg får han ikke løs. Kom bort og hjelp meg. Ja, ah, ok da. Jeg får vel komme bort og hjelpe deg da. Faen nå da. Jeg får sitte meg inn i bilen din da. Sett den pene raven din inn her, du. Ja, ah, takk. Jeg er faktisk ganske fornøyd med han. Her, jeg står her til venstre, Hei, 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 kjør meg til venstre. Ja, jeg har ikke radaren på, jeg vet da faen hvor du er. Der er du, ja. Ja, jeg står her, og jeg er egentlig dritlei meg for... Pappa sin bil, han kommer til å bli så sint på meg. Faen nå da. Ok. Ok, folkens. Tusen takk for at dere så på. Dette har vært litt grann en sånn roleplay for oss. Vi klarte ikke helt å være i karakter hele tiden, men vi prøver vårt beste. Så vi håper dere syns dette her var like gøy som vi syns. Ja. Dere fikk en liten innblikk i Pilt og Splinter sin ekvivalent til Fast and the Furious. Ja, eller et eller annet sånn. Ja. Ja. Oh my god, gutter, dere er bare så fine av dere, hva? Oh my god! Oh my god! Jeg kommer aldri til å tilgi deg, for du valgte han her. Ikke si kjeften på deg, nå skal jeg klasje deg ned. Jeg skal deg. Jeg stikker vekk her, for jeg stopper opptaket før dette går for langt, altså. Jeg tar bilen din. Nå skal det sies at Splintner og Berten er kjærester i IRL. Så det var veldig flatterende at du valgte meg, Berten. Tusen takk. Oppsann! Jeg kom tilbake for deg, Berten. Kom her, følg meg. Vær med meg. Du holder ikke tapp. Ah, ja, du vant en real life, da. Ja, jeg gjorde nok det. Det var godt nok. At Pilten fikk denne win, det skulle bare mangle. Ja. Jeg så ærlig talt ikke hvordan driftingen hans var, men han var sikkert en del bedre enn min. Ja, du havnet veldig utbra. Ja. Ah, jeg gleder meg til å se dine opptaksplitter og se hvordan du ordnet. Jeg holdt på å døde latter hele tiden. Du sa så jævla mye pissprat under denne turen her. Ja, nei, det er meget nødvendig. Ok. Hvis dere vil ha mer sånne videoer som dette her, så gi oss en lyd, så skal vi se hva vi får til. Men inntil neste gang, så får dere ha det så bra. Og jeg gjør dette en siste gang nå. Åh, ja, da gjør jeg dette her en siste gang. Og jeg bare går med meg. Hadian! Ja, det var greit. Okay, takk for at dere stopper, og så snakkes vi i neste GTA, eller neste video. Yes. Adios. Adem. Adem.